Ja, og Benjamin, i dag er det du som har vært inne og leita litt. Det stemmer. Vi har begynt med en litt sånn halvny greie her, som er at den ene finner noe på kvinneguiden, men nevner ikke noe til andre på forhånd hva det er for noe. Ikke sant? Før så snakket vi litt om det før sending, men det gjør vi ikke nå. Så du er uforberedt på hva dette dreier seg om? Ja, veldig. Det jeg skal gjøre nå, det er å ta for meg en tråd som er ganske typisk for kvinneguiden. Ikke nødvendigvis i emnet sitt, nei, men i måten dialogen i forumet foregår. Ja, ok. For kvinneguiden har et iboende problem. Hva er det jeg sier? Det er ljug. Kvinneguiden har mange iboende problemer. Men et av dem, det mest kanskje fremtredende, er den, den, på en måte, den iboende dårlige stemningen. Og det å ta det noen skriver i verste mening og legge på litt syrlighet og sarkasme, en slags viskelek hvor, hvor folk hører slemme ting om dem, og så blir det bare slemmere og slemmere, så det begynner med liksom at du sier gaffel, og så sier neste person hore, og så sier neste person etter det at jeg skal straffepule mora di i helvete. Altså det baller på seg veldig fort. Ja. Og vi skal begynne med en tråd som heter unormalt kaldt nå, spørsmålstegn. Jeg bare, spør, dette tråd som ny? Er det nå liksom i årstiden? Det er postet i dag 07.46. Ja, så i mai da? Mm-hmm. Ja, ok. Unormalt kaldt nå, spørsmålstegn. Spørsmålet fra trådstarter, TS, som det heter, er det bare meg, eller har årets mai-måned vært fryktelig kald og sur? Bor i Oslo, og her har vi enda ikke hatt en dag i mai med t-skjortevær. Og det ser jo heller ikke ut til å være noen bedring i sikte. Kan ikke huske at det har vært så kjipt vær i hele mai noen gang før. Noen ganger har jeg til og med badet på stranda i slutten av mai. Ja, da er det selvsagt kaldt i vannet, men lufta har vært god og varm. Fy faen, det er så forbannet og interessant. Første respons kommer etter 5 minutter, faktisk. For her er jo, bare for å ta det, altså responsen er jo en ting her, fordi at det er jo lagt opp til at her blir det dritt. Altså, en værmelder er ikke her inne og kommenterer. Nei, så du får nok ikke mye meteorologiske fakta på bordet her, men det er vel egentlig bare et spørsmål om andre kan bifalle, eller om de er uenige i om det har vært kaldt i mai. Så du kan få deg 29 av 30. Unnskyld. Ja. Om dette er noe som er på en måte motivasjonen for å legge ut dette spørsmålet på internett, den kan man jo spørre seg om. Ja. Hva er vitsen i å spørre folk på internett om de er enige at det har vært kaldt? Men vi hopper over det nå. Ok. Ja, vi går rett på responsene. Rett på respons, ja. Veldig gøy. Første respons kommer altså 07.51, det er 5 minutter etter at spørsmålet ble lagt ut. Svaret lyder som følger. Vi har faktisk hatt flere dager med t-skjortevær, så det er nok du som har dårlig hukommelse. Og nei, det er ikke unormalt kaldt. Herregud, ja. Er det nødvendig? Er det? Ja. Er det, trenger man å svare i det hele tatt? Ja, og jeg skal ikke på en måte, det er mange som snakker om kommentarfelt. Ja. Og den dårlige stemningen som finnes der. Og den er jo noe av det samme som er i disse forumene. Så jeg skal avstå fra å kommentere så mye. Heller bare lese opp litt flere responser, jeg. Veldig gjerne. Dette er noe det typiske vår. Denne responsen her kommer da 5 minutter etter det igjen. Dette er noe det typiske vår- og sommerværet. Sol og varme i maks 2 dager, så regn, grå skyer, kjølig luft de neste 3-4 dagene. Har jo egentlig vært slik de siste årene nå. Ja. Så det var nok en fra Meteorologisk institutt da, mest sannsynlig. For det virket jo som godt belegg. Og så kommer trådstarter tilbake da, etter de første 2 responsene. Back in show. Svarer da på den første anklagen at det er du som har dårlig hukommelse, det er ikke unormalt kaldt. Så svarer han, eller hun, her vi bor i Oslo har vi ikke hatt det, nei, altså t-skjortevær. Jeg har enda ikke brukt t-skjorte i år, og jeg er ikke spesielt kald av meg. Jeg kan huske 2 dager så langt i år hvor jeg kunne gå ut i bare genser og ikke jakke, men ikke t-skjorte, nei. Og jeg er hjemme i fødselspermisjon, så jeg er mye ute på dagtid hver dag. Herregud, vi rekker en til. Gi meg en til. Ja, jeg må gå til neste side, fordi der er det beste. Skal vi se. Ja.
Dette er da svar på det opprinnelige innlegget igjen, om at det kaldt. Svaret lyder, nå må du gi det. Jeg bor cirka en mil fra Oslo, og det har vært massevis av fint vær i mai. Hvis du har måttet bruke jakke hver dag, du kaldere enn oss andre. Hei, folk i t-skjorte og shorts nesten frem til 17. mai, og vi hadde til og med problemer med å frakte is hjem fra butikken, fordi den smelta. Det er et problem som ikke eksisterer. Det er et tulleproblem, jeg må ikke si det. Ingen har hatt det problemet i mai. Det går ikke, det er umulig. Du skal få en respons til her. Gi meg en. Det er noen som skriver at ja, global oppvarming. Spørs vel litt hvor mye hold det er i de påstandene. Så er det en annen som har kommentert, du har nok ikke helt skjønt hva global oppvarming innebærer. Hvorpå da denne personen igjen svarer, tydeligvis skjønner du ikke ironi, lille venn. Trenger du en ordbok eller en voksen til å forklare det for deg? Det er hersketeknikk. Forferdelig ting å si. Jeg kan ikke snakke sånn til noen. Jeg blir så sur når folk er så dritt, Asbjørn! Der, vi kan ikke. Hvorfor er den tråden ute på internett i utgangspunktet? Og hvorfor skal folk svare på det? Det kommer ingenting bra ut av det. Og det bare dritt, liksom. Jeg hater dere. Jeg hater alle som i fødselspermisjon. Jeg hater alle som skriver på kvinneguiden. Fy faen, altså. Den tonen der. Den Æsj! Vi ringer Stig van Eyck. Jeg tror vi skal høre en låt. Kan du ringe Stig van Eyck når du i det humøret som du er nå? Jeg tror du skal snakke mest. Men jeg skal prøve å samle meg nå i løpet av neste låt. Ok, hold linja litt til, kjære lytter. Så skal, faen, altså. Skal vi endelig trekke Stig van Eyck opp fra et eller annet. Ja, noe, vi skal trekke Stig van Eyck frem opp. Trekk han ut av Eika, si.